Det var en katte på Møre som ville ut og kjøre. Hun spente for grisen fra Toten, men han brak den ene foten, så lokka hun geita fra Lia, men hun hadde vondt I sida. Så lokka hun kua fra Eina, men hun hadde vondt I beina. Så lokka hun bamsen fra Fåbær, men han ville eta blåbær. Så lokka hun gåsa fra Tåsen, men hun hadde vondt I kråsen. Så lokka hun bikkja fra Helgeland, men hun sto I bann hos en handelsmann. Så lokka hun musa fra Holmestrand, men hun satt I felle I Lillesand. Så lokka hun hesten, men han sto I kjor, hos søstra til presten I Sandefjord. Men da tenkte katta, jeg labber og trår, og tjabber og går, og kjøre, det gjør jeg til neste år. Kom til meg, sa katta, men musa var for klok, den hadde lest om katta I en musefellebok.